var på visning, og vi visste at vi skulle ha det da. 10 minutter utenfor Trondheim fant Mikael og Ole Kristian drømmehytta for 9 år siden. Jeg trenger å se havet, og det får vi her. For 3 år siden valgte de å leie ut på Airbnb. Første gang var spesielt. Det var skummelt. Det var veldig skummelt. Men alt gikk bra. Her er vår profil på Airbnb. Det er et lekkert hus paret leier ut, og de viser oss stolt rundt. Prøv nå å ha det mest mulig strøken, så synes nå det ser ganske greit ut. Her er sofaen da, den er plass til mange da. Her kan man da sitte i 40 grader med fantastisk utsikt. Over 300 gjester fra hele verden har vært på besøk. Det begynner å bli trangt om plassen her i Europa nå da. Men det var da paret leide ut til en kvinne fra Trondheim at det gikk galt. Gjestene hadde flyttet inn 28. februar og skulle være der i 6 dager. Spennende. Som vanlig kom Mikael og Ole Kristian til feriehuset sitt for å få tilbake nøklene. Men da hadde gjestene rømt, og døra stod åpen. Gikk inn og ble møtt da, av et sjokk, mildt sagt. Og en lukt som var grusom. Turen rundt i huset ble brutal. Og på stua, det var jo egentlig, det så verst ut. Det var jo søppel overalt. Så de tatt ned speilet i gangen og lagt på stuebordet og sniffet kokain, for det var sånn tydelige striper etter kokain på bordet. De hadde fyrt på en kubbe oppå om, og masse svimerker i gulvet. Høl her. Så ser du sånn merker her da. Og den her er da revet av. Mye glass var knust. Veldig mye, og det var spredd ut over det hele. I andre etasje ble paret møtt av et sjokkerende syn. Det her var ekkelt. For det første så var det jo gris oppover til veggene. Det var søl på gulvet. Men det verste var jo at det var avføring da, i senga. Og ja, vi har jo renset senga og måtte kaste over madrassen. Her er søpla. Vi tenkte det var greit å ta vare på det. Så man kunne vise hva alt sammen var for noe. Det var enorme mengder søppel etter gjestene, men det var også svært personlige gjenstander. Det var bankkort, regninger, klær, sko. Kan se ut som de har rømt, ja. De vil nok helt sikkert ikke møte oss. Gjestene hadde tatt med seg nøklene, og Mikael og Ole Kristian ble tvunget til å bytte lås på utleiehuset. Det ble mye dyrere enn hva vi først hadde trodd. Det ble jo nesten 10 000 kroner. Det var ikke den eneste utgiften. Ny madrass, massiv rengjøring, nye glass, ny marmor ved ovnen og utbedring av kjøleskap. Til sammen var det utgifter på 65 000 kroner ifølge paret. Men det skulle jo være null problem, fordi Airbnb har ifølge sin egen nettside en vertsgaranti som gir deg enestående beskyttelse og ro i sinnet, garantert. Vi har jo hele tiden trodd at det er 7 millioner i garanti på skader som gjestene skulle gjøre. Men det er ikke så enkelt. For kravet måtte dokumenteres svært grundig, og mye dokumentasjon ble ikke godtatt av Airbnb. Mikael har jo brukt mange timer på mailer fram og tilbake med de. Det er vel snakk om en 30 mailer. Ja. Det var også svært korte tidsfrister for å innhente dokumentasjon fra butikker og rengjøringsfirmaer, med stadig nye og strengere krav til både stempel og underskrift på dokumentasjonen. Så alle mailene blir avsluttet på en måte med enten en 24-timers frist eller 48-timers frist. Ja, her viser jo at de setter sånn tidsfrister da, på 24 timer. Ja, hvis vi ikke svarer innen 24 timer, så blir saken avsluttet. 24 timer. Etter å ha skaffet all dokumentasjon i ekspressfart, 24 timer. Og 24 timer. får paret til slutt et tilbud på 32 000 kroner, med en svarfrist på 48 timer.
Beløpet langt unna de 65 000 kronene de har forlangt, så derfor ber de om en utregning. Det skulle de ikke ha gjort, for resultatet helt utrolig. Vi etterspurte jo en kalkulering da, på en måte, på hvordan de kom frem til den summen. Og hører da ikke noe mer fra Airbnb. Og det går 48 timer. Og da får vi en mail om at tidsfristen har gått ut for å godta det kravet. Og at de må avslutte saken. Avslutter saken. Ja, avslutte saken. Man får ikke en krone tilbake. For det å avslutte saken betyr merkelig nok ikke å betale noe erstatning, selv om Airbnb tidligere har lovet paret 32 000 kroner. Og så avslutter jeg med at ettersom ytterligere kommunikasjon ikke vil endre utfallet av denne saken, må vi respektfullt fratre fra videre diskusjon. Det var det siste jeg hørte. Dette må vi finne ut av, og drar tilbake til kontoret i Oslo for å spore opp Airbnb. Ja, her er Ståle Vinterkjær fra Airbnb har ingen pressekontakter i Norge, så vi må ringe et svensk selskap som formidler kontakt til Airbnb. Har du noe svar enda? Gjentatte ganger skriver vi mailer for å få svar på våre spørsmål. Er det mulig å få til et intervju? Men det virker nærmest umulig. Skulle gjerne hatt en del svar. Det Airbnb har gjort, å kontakte Mikael og Ole Christian. Vi møter dem på Oslo-besøk for å høre hva som har skjedd, og om de har fått noen penger. Jo, det gikk faktisk veldig bra. Vi ble tilbudt 65 000 kroner, som var det kravet vi hadde til Airbnb, og vi takket da ja til det, selvfølgelig. Og var egentlig veldig fornøyd. Etter å ha gitt full erstatning mener Airbnb at saken er løst, og at de ikke har noe grunn til å stille opp på intervju. Men vi har fortsatt ubesvarte spørsmål om den strikte 24-timersregelen og det omfattende dokumentasjonskravet. Til slutt får vi i hvert fall svar på ett av spørsmålene. Vår opprinnelige håndtering av denne saken er under den høye standarden vi setter for oss selv, og vi undersøker nå hvordan dette kunne skje. Mikael og Ole Christian tror ikke det er tilfeldig at deres sak ble løst til slutt. Jeg tenker jo litt på det om de andre kommer like langt med Airbnb. Så jeg er jo redd for at man må til TV 2 hjelpe deg før at man når frem.